Gode landsmøte. Senterpartiet partiet nær folk. Partiet som tar hele landet i bruk. Og som vet at gode samferdselstilbud i forutsetning for både verdiskaping og bosetting. Vi vil bygge ned avstander, bygge bedre og sikre veier. Vi vil bygge bedre jernbane for både folk og godstransport. Vi vil ha gode kollektive løsninger. Vi vil bruke riksvei nummer 1 som ferdig brøyta salta til mer godstrafikk i tillegg til å frakte folk. Ja, jeg kunne fortsatt lest deg lang over hva vi vil. Men regjeringen har overdreven tru på omorganisering og blind tru på liberalisering. I stedet for å gjøre som Senterpartiet vil, vi skal bygge og bruke penger på det, i stedet for papirflytting og nye tegninger av bokser. Senterpartiet vil ha anstendige arbeidsvilkår i transportbransjen. Vi mener det klokt med allmenngjøring av tariffavtalen for godstransport. Vi vil sikre norsk luftfart. Vi har nettopp lagt frem et representantforslag om å få en stortingsmelding der man går gjennom både regelverk og arbeidsvilkår for denne type transport. Vi ønsker å stramme opp regelverket for kabotasje. Og som jeg sa innledningsvis, vi vil ha mer av godset bort fra veien og over på bane og kjøl. I vårt alternative budsjett i høst så foreslo vi styrka bevilgninger til vedlikehold av jernbanen. Vi foreslo en kraftig styrking av investering til havne, farleder og incitament for å få mer gods på kjøl. Det er viktig skal vi ta klimautfordringene på alvor, som vi skal. Landsmøte. Jeg har lyst til å si noen ord om fylkeskommunen sin økonomi og det store tilbudet som de gir til folk i forhold til samferdsel. Det er jo mange av de her veiene og de her løsningene de har som er det helt nære tilbudet for folk. Det trengs økte bevilgninger til fylkesveier. Et stort løft må inn med rene penger på bordet og ikke bare rentestøtte på lån. Drifter av hurtigbåter og ferjeruter må sikres. Vi ser nå i kystfylkene at det trengs økte bevilgninger for å ivareta gode løsninger for kystbefolkningen. Det er helt på å gå sønder og sammen. Vi trenger en investeringspakke for fornyelse av hurtigbåt og ferjeflåten. Vi trenger å få grønn teknologi inn og ut med gamle forurensende båter som heller ikke er universelt utformet. Det ber resolusjonskomiteen se på i den resolusjonen om grønt skifte. Gode partivenner, vi skal stå på for nærhet, trygghet og demokrati. Vi er nær folk, og vi ønsker levende bygder, grønne byer og små forskjeller.